Øving 4 som vi holder på med nå, så det en del utregning. Og i all hovedsak så bruker vi kalkulator i statistikk. Og det skal vi også gjøre på eksamen. Men jeg har lyst til at dere skal vite om at det også ganske mange dataverktøy som kan brukes, blant annet Excel. Og jeg la ut en plakat om det på Facebook-gruppa, at når vi går inn, så kan vi, har jeg lagt ut en Excel-fil som kan hjelpe dere. Det bare en sånn ekstra ting der dere kan erkjenne at det å gjøre ting ved hjelp av dataverktøy ganske effektivt når vi får mange summer og mange uttrykk og sånne ting. Og den Excel-filen den ser sånn ut, og jeg har lagt inn sannsynlighetsfordelingene, slik at dere skal gjøre bare de siste stegene. Og det der et frivillig sak som dere kan gjøre. Hvis dere, jeg har lyst til at dere alle skal bruke kalkulatoren uansett, men for å sjekke svaret, så kan dere bruke Excel i tillegg. Og da kan dere spørre, ja, hvordan fungerer dette her? Jo, da vil jeg bare si at dere går inn på Facebook-siden. Og der har jeg lagt ut en video, den her, som der vi tar for oss i detalj hvordan vi kan bruke Excel-filer for å gjøre oppgave 1A og 1C i øving 4. Som sagt, dere kan gjøre det på kalkis, og det det som for så vidt også hovedpoenget, at du skal gjøre det på kalkis. Men da ofte dere usikre på om det her riktig, og for å sjekke svaret, og i tillegg se at oi, vi kan bruke andre ting enn kalkis her i livet, så kan dere bruke den Excel-filen som ligger på fronter. Ellers så vil jeg bare oppfordre dere, jeg synes det flott at dere bruker mye Facebook, og jeg vil nesten oppfordre dere til å gjøre det enda mer enn dere gjør, for du ser at her en plakat for eksempel, og jeg veldig stor grad i stand til å hjelpe dere via Facebook. Enten via løsningsvideoer, eller kanskje aller best via plakater. Og det her et eksempel på en plakat. Og her prøver jeg å forklare hva som foregår bak scenen. Et annet eksempel de plakatene som jeg la ut tidligere, og du ser vi må scrolle ganske mye for å komme dit vi skal. For her var en plakat som jeg la ut, som jeg tror at en del ikke har forstått, nemlig at de fire situasjonene vi har når vi snakker om tellesituasjon, når vi snakker om kombinatorikk, de har fire situasjoner, og den også assosiert med fire forskjellige formler. Så det bare formel 3 som assosiert med binomialkoeffisienten. Situasjon E er bestemt et polynom, eller S i N i ST om du vil, når det gjelder antall mulige og antall gunstige. Og situasjon 2, som vi også har sett på, den dreides om forholdet mellom to fakulteter. Jeg er ikke sikker på om alle har fått med seg, og i tillegg så la jeg ut en plakat om det her med forventning og varians. Jo, jeg sa da at varians det er bare forventning av error i andre. Så jeg vil oppfordre dere til å bruke Facebook kanskje enda mer enn det dere gjør, for når jeg skjønner at det her er folk sliter med, eller synes det er vanskelig, for det forstår jeg etter hvert som vi holder på å hjelpe dere med øvingene, så legger jeg ut plakater. Så bare det å scrolle og se på samtalene på Facebook er ganske lærerikt. Så en liten ting til jeg har lyst til å si dere. Det var sånn det jeg skal til å si, at folk er veldig avhengig av svaret. Og får rett svar så er folk fornøyd, og det er for så vidt bra. Men det er fullt mulig å få rett svar, men likevel null poeng. Og grunnen til det er at jeg vil dere skal vise og forstå hva som foregår bak scenen. Det er derfor jeg har lyst at dere skal i stor grad bruke løsningsforslagene når de blir levert ut. Og løsningsforslag til øving 1, 2 og 3, det ligger ute allerede, for å se hvor lite eller hvor mye jeg vil at dere skal føre. For jeg har lyst til at dere skal få det fra hodet og ned på arket, hva som foregår bak scenen, slik at jeg skjønner at dere har forståelsen. Og det er derfor jeg sa i forrige på tirsdagen at jeg husker faktisk min egen prøveforelesning for 14 år siden, fordi at jeg forstod hva jeg snakket om.
Og det den forståelsen jeg ønsker også at dere skal bli med på. Og det derfor, litt satt på spissen, jeg litt mindre opptatt av svaret, men jeg mer opptatt av hvordan dere tenker og at dere har forstått det. Greit. Da går vi på dagens tema, som faktisk kapittel 6, så vi skal avslutte kapittel 6 og begynne i neste time, mest sannsynlig, på kapittel 7. Men før det så skal vi oppsummere kapittel 6, og det har jeg faktisk gjort på tavla her nå. Og det skal vi gå litt gjennom sammen. Så da kan vi slå opp på side... Slå opp på side 158, der vi starter, på side 158. Og på 158 så snakker vi om marginal sannsynlighet. Og jeg skal nå gå gjennom slik at vi prøver å gi dere den forståelsen som vi snakket om. Her er marginal sannsynlighet. Det første vil dere skal forstå her på side 158. Side 158. Det første vi dere skal se her er at dette er en definisjon. Altså med marginal sannsynlighet, så mener vi. Og det, hvis dere ikke allerede har gjort det, det har dere kanskje, så vil jeg at dere kan gjøre dette. Og så skriver vi her, vi summer over y. Summe over summe over y. Eller vi sier også summe bort y. For legg merke til en ting. Det her, om du litt forenklet sagt, er venstre sida er endimensjonal, for det dreier seg bare om x-a. Det dreier seg bare om en stykk. Endimensjonal er egentlig ikke riktig, det er bare... Det har ikke noe med dimensjoner å gjøre, det har noe med antall stokastiske variabler å gjøre, men endi er mye kortere å skrive enn antall stokastiske variabler. Det dreier seg om en stykk stokastisk variabel. Men her på høyre siden har vi jo to tilsynelatende. Eller det er faktisk ikke tilsynelatende, vi har to stokastiske variabler. Men det som redder situasjonen, for det er alltid sånn at venstre siden må være like høyre siden, det må være alltid. Er det at vi summerer over y. Så det eneste det som overlever, kan du si, er x-en. Det er i hvert fall en huskeregel, slik at når vi spør spørsmålet, hva er sannsynligheten for at aksjekursen til Statoil er 70 kroner, helt uavhengig av for eksempel aksjekursen i andre firma. Helt uavhengig av et eller annet. Ok, men da må vi summere over alt det som det er uavhengig. Det vi mener det er uavhengig av. Neste. Definisjon av uavhengighet. Så dette her er ikke en setning, det er fortsatt en definisjon. Med uavhengig mellom stokastiske variabler, mener vi. Og bare tenk på en ting. Dette her skriver vi 2D her, men det er også 2D her. Se. Uavhengighet, det dreier seg om de situasjonene når vi har minst to variabler. For har vi bare en variabel, så er det ikke noen mening å snakke om uavhengighet. For har vi bare en variabel, så er det bare en variabel. Og det dreier seg om kapittel 5, tror jeg. Var det ikke det? 5 var bare en variabel. Så da var ikke uavhengighet noe tema. Slik at når vi kom over til kapittel 6, simultane sannsynligheter, da gikk vi over til større enn eller lik 2D, altså minst to variabler. Og når vi snakker om to variabler eller mer, da gir det mening å snakke om uavhengighet. Eller separasjon, som vi også krever. Separasjon av. Og det her med uavhengighet, det tror jeg var definert på side 161, så hvis vi slår opp der på side 161, så ser du at her er uavhengighet.
Bare en liten kommentar. Hva er det som er separert? Jo, det er sannsynlighetsfordelingen. Det er vekta som er separert. Så hvis dere vil, så kan dere skyte inn her. Altså vekt. Det er vekta som er separert. For det er også et poeng vi kan spørre om. Hva er det som er separert når vi snakker om uavhengighet? Jo, det er sannsynlighetsfordelingen av P som kan skrives som et produkt, der den ene kan separeres fra den andre. Når vi har minst 2D. Og det, da er det naturlig å gå over til forventning. Og vi kan slå opp da på følgende side i kompendiet. For eksempel på side 162. Det er et godt eksempel på det her. 162. Og på side 162 så er det et eksempel på når vi har en, nei, det er en generell funksjon. Så jeg har skrevet den på en litt forenklet måte på, oi sånn, på tavla. Så la oss prøve å sammenligne det som står på tavla og det som står på projektoren. E av noe, hva noe enn noe måtte være. Det er sum over dette noe gange vekt. Og vekt, hva er det? Jo, hvis du har 2D da, for eksempel, så er vekta xi, yj. Slik at den karen der, det er det som er vekta. Og det er derfor jeg sa innledningsvis, hva er det som separeres? Jo, det er vekta som separeres. Dersom det er uavhengighet. Og det vi snakker om her, vekt, det er den som skal inn hit. Når vi skal regne forventninger med stokastisk variabel, så er det alltid vekta som skal inn hit. Uansett om hun er separert eller ikke, så skal vekta inn hit. Og hvis det er separert, så kan det bli ting litt enklere, det er greit. Men hvis det ikke er separert, så må vi bare sette inn her og regne på vanlig måte. Men alltid må vi sette inn vektet her, uansett om det er separert eller ikke, uansett om det er uavhengig eller ikke. Men fordelen med at dersom vekta separeres, så blir ting enklere. Og da ser du at her er et eksempel på det. At noe, jo hva er noe her? Jo, det er x gange y i dette tilfellet. Så det er vårt noe. Jo, og det samme noe skal stå der. Ok, men når det er x gange y, så blir det x gange y. Så er noe der, så er det noe der. Samme noe. Og det her er alltid vekta. Så dette er vekta. Uansett om det blir separert eller ikke, så er det vekta som skal stå der. Vektinga. Så da, sånn ser du at kapitlene bygges opp. Vi starter med en haug med definisjoner. For dette er definisjon. Dette er bare et eksempel. Dette er definisjon, og dette er en definisjon. Det er sånn teorier bygges opp, og sånn kapittel bygges opp, at vi starter med definisjoner. Med marginal sannsynlighet så mener vi pam-pam. Med uavhengighet så mener vi pam-pam. Med forventning så mener vi dette. Og så har vi etablert og vært presis hva vi mener med statistiske størrelser, og da kan vi begynne å utlede setninger som trenger bevis. Og setninger trenger bevis, og da er det mye ting som foregår bak scenen. Litt tullete sagt, bak en definisjon så er det ingen backstage. Men det kan likevel være en motivasjon. At det er en grunn til at vi definerer uavhengighet akkurat på denne måten. Det er en grunn til at vi definerer forventning bakom på denne måten. Så motivasjonen er der. Og den kan være like komplisert eller like god begrunnelse som et bevis. Men en setning må bevises. Og noen setninger skal vi faktisk bevise i kurset her, og noen hopper vi over.
Og derfor er jeg ikke helt komfortabel med å hoppe over alle sammen, for da blir det litt mer sånn tegne og fortelle, og forståelsen blir litt mindre djup. Men det at vi har utledet en del setninger, og ser hva som faktisk skjer bak scenen, det er faktisk ekstremt synd. Og vi skal snart komme et eksempel på det. Men før vi gjør det, en setning, dette er en setning som forutsetter uavhengighet, altså hvis x og y er uavhengige stokastiske variabler. Dersom de er det. Det betyr at vekta til p og vekta til x kan separeres. For det er jo det vi mener med det. Her er definisjonen. Men gitt at det er tilfelle, at x og y kan separeres, så kan du skrive et annet ord om du vil. Her. Separert om du vil. Gitt at de er der separert eller uavhengig, da er forventningen av det produktet samme som forventningen av hver enkelt av dem. Så dette er forutsetningen, og her er resultatet, og det her trengs 4-5 linjer med regning. Og det tror jeg faktisk at vi har gjort i, her nå på side 165, hvis alle slår opp på side 165. Og da kan dere se på beviset. Men skal vi bare ha denne plakaten oppe? Nå skal vi ikke, skal vi prøve å forstå hvorfor det er sånn. Bare i prinsipp. Jo, hvorfor er det sånn som dette? Antakelsen vår er jo separasjon eller uavhengighet. At vekta er det. Men gitt at vekta er det, så betyr det jo dette at vi bare kan skrive det som et produkt mellom to ting. X for seg selv og Y for seg selv. Men så vet vi jo at definisjonen av forventning, for det er jo det vi skal regne ut her. Definisjonen av noe er jo samme som det samme noe ganger vekta. Jo, men det er jo vekta som er separert. Ja, men da setter vi vekta inn hit da. Og det er jo nettopp det vi har gjort. Vi setter inn vekta inn hit. Og den er separert. Og fordi at den er separert, så betyr det at alt som har med summasjon av x å gjøre, kan samles for seg selv. Og alt som har med summasjon av y å gjøre, kan samles for seg selv. Og derfor så blir det at det blir bare et produkt av det ene gange et produkt av det andre. La oss bare se en ting. Om vi nesten greier å stirre på resultatet, så skjønner vi hva som skjer bak scenen. La oss bare se på det her en gang til. X gang Y. Det er forventning, ok? Jo, men vi vet at forventning er dette. Og vi skal separere X og Y. Eller de er uavhengige, det er jo per antakelse. Jo, men da er det her, det kan splittes eller separeres. Ja, men da ikke tas urimelig. Neste. Kovarians. Det har noe med i hvor stor grad og hvordan side står det her på, hvis vi slår opp det. Er det noen som har et sidetall? 171, tror jeg. Vi slår på 171. 171. Og på 171 så har vi definisjonen av kovarians, og dette er en definisjon. Men før vi liksom går videre på den der, vi husker jo at tolkningen av kovarians, det sier noe om i hvor stor grad to stokastiske variabler er avhengig av hverandre. I hvor stor grad er aksjeverdien til en underleverandør avhengig av at hovedleverandøren gjør det bra og trenger mye tjenester og varer og tjenester. Så det er rimelig at aksjekurser kan være korrelert mellom filmer som har noe med hverandre å gjøre. Med andre ord, i det øyeblikket vi snakker om mer enn én variabel, altså i det øyeblikket vi snakker om minst 2D eller mer, så gir det mening å snakke om korrelasjon.
Så vi skjønner da at korrelasjon, da må vi ha to variabler. Så da blir det error for den ene. Error for x, og det her er error for y, og det her er x. Så det her er en definisjon. Så kan vi spørre spørsmålet, kovarians, er det en forventning? Ja eller nei? Ja, det er det. For det står e her. Jo, hva er det en forventning av? Jo, det er en forventning av produktet av error av den ene gangen den andre stokastiske variabelen. Så det her er en definisjon. Trenger ikke å utledes. Trenger ikke å bevises. Men det er en grunn for at det er definert akkurat sånn. Vi har en motivasjon til å gjøre akkurat det sånn. Det her, derimot, er en setning. Den må bevises. Og akkurat det beviset tror vi har hoppet over, så det er litt som foregår bak scenen her, som vi ikke får innblikk i. Men la oss bare se på hva den setningen sier. Den her sier at kovarianen kan skrives på den måten, og da spør jeg spørsmålet, har denne en forutsetning, eller har den det ikke? Hvilke forutsetninger må være oppfylt for at denne skal gjelde? Eller har den ikke noen forutsetninger? Den gjelder alltid, ja. Det er helt rett. Som blir sagt i salen der, alltid. Så hvis dere vil, så kan dere skrive alltid på den der. Og den der setningen der, den tror jeg står på side. Er det noen som har et sidetal? Side 174. Så hvis jeg slår opp på side 174, så ser vi setningen der. Og det eneste det dreier seg om, så lenge vi har stokastiske variabler, da, så gjelder den her alltid. Vi er ikke nødt til å ha separasjon av vekt her nå. Det gjelder for hvilket som helst vekt, uansett om vekta er separert eller ikke. Så gjelder her alltid. Men uten å gjøre noe som helst annet enn å bare stirre på tavla nå. La oss se på dette her. Dette gjelder alltid, altså uansett hva x og y er, og uansett hvordan vekta, altså sannsynlighetsfordelen, at det er x og y er. Men dersom, skal vi prøve her nå, dersom x og y er separert, da vet vi fra dette teoremet, fra denne setningen, at dersom x og y er separert, altså uavhengig, da gjelder dette. Med andre ord, dersom x og y er uavhengig, hva kan vi da si om kovariansen? Den er null, ja. Helt rett. Det er helt rett. Så dersom, dette gjelder alltid, det er helt riktig som du sier, at dette gjelder alltid. Det er helt rett. Men dersom x og y er uavhengig, så ser vi utifra dette teoremet at dette blir null. Enig? Så vi trenger egentlig ikke å skrive ned at et spesialtilfelle som vi egentlig har spandert på oss å skrive ned, helt nederst på side 174, jeg tror det var her, nei det var lenger ned, der, at dersom de er uavhengige, så er de også ukorrelert. Og det synes jeg ikke jeg fortjener en plass på tavla engang. Fordi at det står her egentlig allerede. Så lenge vi har dette teoremet, som jeg viser og bare viser dem er separert, altså at vekta er uavhengig, så skjønner vi tegninga ved å bruke teoremet her. Så vi gidder ikke å skrive ned den setningen der en gang. Og det her har jo det her med at uavhengighet, i hvert fall min huskregel da, det var VM. Det er ingen andre enn I som skjønner hva VM betyr slik i sammenhengen, tror jeg, men det er godt å ha sine egne huskeregler. At hvis du er verdensmester,
så du også Norgesmester. For det at kovarianten lik null, det litt svakere krav. Men det betyr at dersom du verdensmester og har et sterkt krav, da du i hvert fall minst like god som Norgesmesteren på 10 000 meter skøyta. Så på en måte det litt overkill-krav å være verdensmester, men det gjør i hvert fall jobben. At hvis du verdensmester, så du også minst Norges beste tid på 10 000 meter. Greit. Siste formel. Denne. Varians av en lineær kombinasjon. Er dere som husker regelen? Store bokstaver, hva var det? Og små bokstaver, hva var det? Er dere som husker det? Og det her, den setningen her, den står på side 181 kan vi slå på. 181. 181. Og der har vi setningen på side 181. Og bare slik at dere husker det, store bokstaver, hva var det, og små bokstaver, hva var det? Er dere som husker hva som var hva? Store bokstaver var stokastiske variabler, det helt rett, og små bokstaver var konstanter, det helt riktig. Og vi kan også si det her, at store bokstaver var fortsatt stokastiske variabler, mens små x'er er små x'er er verdien til en stokastisk variabel. Så det her er stokkvar, og det her er bare verdien. Slik at det er forskjell på stor bokstav, som er selve variabelen, og lille x, som er en mulig verdi av den stokastiske variabelen. Og sannsynligheten for at den stokastiske variabelen har en lille verdien lille x, er gitt ved vektinga. Med andre ord, sannsynlighetsfordelingen. Ok, da skal vi finne variansen. Denne utledningen, dette er en setning og må utledes. Du kan ikke bare skrive opp denne på strak arm. Den må bevises. Er det noen som kan prøve å stirre på denne setningen her, og forklare, skråstrekk forstå, skråstrekk huske, hvorfor denne setningen her blir som den blir? Hvorfor er det for eksempel i andre der? Og hvorfor er det to? Hvorfor er det toertallet der? Er det noen som har en idé på en huskeregel? Ja, jeg tror det var rett. Første kvadratsetning, ja. Første kvadratsetning, det var det som var ditt. Det er helt rett. Det er en god huskeregel i denne sammenhengen. Og det her er første kvadratsetning, a pluss b i andre. Ja, ok, første kvadratsetning, det er helt rett at det er i hvert fall en huskeregel. Vi gjør ikke alle hele utledningene nå, men det er en god huskeregel. Ja, men så bruker vi pilmetoden da, for det her er a pluss b, ganger a pluss b, og så bruker vi pilmetoden. A ganger a. Det blir så mye piler her at de dropper selve pilene. Men A ganger A blir jo A ganger A. Og så blir det A ganger B. Da er vi ferdig med det ene. Pluss den ganger den, som blir B ganger A. Og det siste blir B ganger B. Og nå har jeg ikke lyst til å skrive opp mer. Nå er vi ferdig med huskeregelen min. Og light-versjonen av beviset, og dette her er akkurat nok backstage til at dere forstår hva det dreier seg om. A i andre. A i andre. B i andre. B i andre. A ganger B pluss B ganger A. Ja, men da bruker vi at reelle tall er kommutativ. Det er en teknisk og komplisert
terminologien på å si at 7 ganger 3 er samme som 3 ganger 7. Det er rekkefølgen ikke betyr noe. Så disse her, A ganger B pluss B ganger A, de er like, så det blir bare to av samme sort. Derfor toertallet. Ferdig. Så hvis vi spør dere om 14 år, hva er variabelen til en lineær kombinasjon av stokastiske variabler? Så håper jeg at dere sier, ja, det vet jeg. Jeg kan forklare den formelen til det. Gi meg penne og papir, så skal jeg forklare den til det. Om 14 år. En liten ting før vi tar et eksempel. Her har jeg skrevet ned forventning. Men jeg skrev ikke ned varians. Det gjorde jeg ikke. Det burde jeg gjort. Eller står faktisk varians her litt mellom linjene? Ikke veldig tydelig, det må jeg innrømme. Men står varians på tavla et eller annet sted litt mellom linjene? La oss bare definere variansen her nå. La meg skrive ned definisjonen av varians. Er noen som husker hva varians til en... La oss ta den endimensjonale nå da. Situasjonen bare. Variansen til x. Er noen som husker hva det var? Definisjonen? Ikke en læresetning, for det må utledes, men definisjon. Med varians så mener vi. Var det en forventningsverdi? Varians. Er det en forventningsverdi, ja eller nei? Ja. Det er en forventning. Og hva er det forventning av? Error, ja. Opphøyd i. Yes, error i andre. Så det er samme som x minus e av x. Altså error, hvor stor avvik det er fra forventninga, det er error. Så det er på en måte... Varians er dobbelt forventning. Det er forventning der, og så er forventning der. Så det er på en måte flere forventninger her. Ok, så det her er riktig. Det her er definisjon. Og hvorfor sa jeg at det her står egentlig på tavla fra før? Hvorfor står varians egentlig på tavla fra før? Kovarians gir mening når vi har to stokastiske variabler som finner ut hvor mye den ene varierer med den andre. Så når vi har en 2D-situasjon, så gir det mening å snakke om kovarians. Men dette er nå en 1D-situasjon. Right? For det er bare én variabel. Men la oss bare si nå, vi ser på et spesialtilfelle av den her, der x og y er lik. Hva da? Når x og y er lik, hva kan du si da om kovarians kontra vanlig varians? Hva når x og y er lik? Det blir det samme, ja. Det blir det samme. Så det vi kan skrive som ikke står noe som helst sted, som egentlig er en sånn privat huskeregel, det er da at hvis vi ser på spesialtilfelle, spesstilfelle, altså et ekstremtilfelle, da, at x er lik y, når vi har en todimensjonssituasjon, så går vi fra todimensjonal til en endimensjonal, i en forstand at vi sier at x og y er den samme. Altså at hvis vi da regner ut kovariansen xx, så blir dette, og dette er det samme, altså kovarians xx, er det samme som varians x.
Og det her egentlig bare en huskeregel, eller kanskje skulle sagt forståelsesregel. Fordi at det står liksom ikke i tradisjonelle statistikkbøker dette her, men det er i hvert fall en god måte som I bruker for å huske på hva den ene og den andre er. La oss holde litt begrepet kovarians en gang til. Kovarians. Det hvor mye X og Y varierer. Så en kovarians, den bare positiv? Eller kan være både positiv og negativ en kovarians? Kan være alle mulige verdier, ja. Både positiv og negative. Også null. Så den her... Veldig forenklet sagt, om vi får plass til dette her, det vi kaller element i R. Det betyr at kovariansen kan være alle reelle verdier. Alle mulige verdier. Men det var en sånn storebrorstørrelse som ikke kunne ha alle mulige verdier, og det var... For den hadde et problem, den kovariansen her. Vanskelig å tolke. Og da definerte vi en storebror som vi kalte korrelasjonskoeffisient ro. Men den har ikke fått plass til på tavla her engang. For nå skal vi bare ha en oversikt. Men kovarians. Det sier noe om hvor mye X og Y varierer sammen. Om de går liksom i takt eller utakt. Jobber de med hverandre eller mot hverandre. Og dette et eksempel på det. La oss si det at den mannen her. Altså den mannen her som heller gutten sånn. Han varierer opp og ned sånn. Sånn som dette. Hvis han, gutten som sitter på handa til han mannen, også gjør det i samme takt, slik at når mannen på vei opp, så også gutten på vei opp. Da har de en positiv korrelasjon. Da liksom jobber de i samme retning, og trekker tauet i samme retning, nesten bokstavlig talt. Men det kan hende når mannen på vei opp, så gutten på vei ned. Så har vi motfase. Da jobber de mot hverandre. Det en negativ korrelasjon. Så vi kan, hvis den stokastiske variabel pris, og det andre etterspørsel, ser dere på pris og etterspørsel, hvis vi ser på en sånn situasjon. Så dette jo dere økonomer da. Vil pris og etterspørsel, slik dere ser det, ha positiv eller negativ korrelasjon, hvis vi antar at de har en linjær sammenheng da? Og det har de veldig ofte. Pris og etterspørsel, har det en positiv eller en negativ korrelasjon? Negativ, ja. For at hvis vi øker prisen, hva skjer da med etterspørselen? Den går ned. Så går prisen opp, etterspørselen ned. Som regel så det I hvert fall sånn. Men la oss ta en annen eksempel på korrelasjon. Oljeprisen, den fryktelig lav nå. Oljeprisen på vei en vei, og det den veien ned. Hva tror dere... Så hvilken påvirkning tror dere det, og korrelasjon tror dere det har til Statoil og Sidril sine aksjer? Tror dere når oljeprisen virkelig på stupe nedover, hva tror dere skjer med Statoil og Sidril aksjene? Opp eller ned? Ned, det tror jeg. Så hvilken sammenheng, eller hvilken korrelasjon, positiv eller negativ, tror dere det mellom aksjeprisen til Statoil og oljeprisen? Positiv eller negativ? Det positiv, ja. For de følger hverandre. En ene på vei ned, så går den andre ned. Og så går de samme retning. Pris og etterspørsel, positiv, derimot. Nei, negativ, derimot, ja. Det her var det eksempelet vi så på på tirsdag. Det var en aksjemegler av 10 000 kroner. Dere jobber på Oslo Børs, og vi skal bruke 10 000 kroner på å investere. Og vi skal investere I bestemme for å putte alt på olje. Det betyr at vi har halvparten på Statoil og halvparten på Sidril, det det vi bestemmer oss for.
bruker 5000 på Cedil og 5000 på Statoil. Og så har vi oppgitt hvor stor spredning det på de forskjellige selskapene, og vi får oppgitt hvilken korrelasjon det på de forskjellige aksjene. Så la oss se bare litt på det her nå. Bare tenk oss litt om. Oi, sånn. Der ro. Og det jo bare en normalisert versjon av korrelasjon. Og så vi at X-en Statoil, og Y-en Cedil, og begge driver med olje. Så hvis oljeprisen går opp, så vil sikkert også Statoil sin aksjekurs øke, og det samme vil sikkert skje med Cedil. Så hvis Cedil går opp, så vil også Statoil gå opp. Fordi at de like avhengig av oljeprisen, begge to. Jo, men det betyr jo at de har positiv korrelasjon. Fordi at X Statoil, og Y Cedil. Men nå tar vi korrelasjon mellom Statoil, som olje, og Yara, som kunstgjødsel. Og det negativt. Det rimelig? Jo, Statoil driver med olje. Så hvis det for eksempel at oljeprisen ekstremt høy, så vil aksjekursen til Cedil gå ned, og da vil kanskje folk begynne å se etter litt alternative olje, eller kilder, og liksom det være andre firma som kan være mer aktuelle å se på. Ja, men da kanskje det sånn at da blir det mer hot og mer aktuelt å se på Yara, så driver med ikke olje-business. Så det betyr at når den ene går opp, så går den andre ned. Altså i motfase. Så det rimelig å si at olje kontra ikke olje faktisk negativ. Jeg synes det rimelig. Så har jeg forstått liksom litt av verdiene, hvorfor de som de med. Det er ikke bare tall dette her. Dette her faktisk tall vi har funnet fra erfaring, og det er noe bak disse tallene, som vi må forstå. Så spør vi spørsmålet. Jo, vi bestemmer oss for å bare se på olje i første omgang, og skal finne verdien for aksjekursen vår V. Og vi vet jo at verdien er jo antall aksjer vi har, ganger prisen på aksjer. Men prisen på Statoil aksjer kaller vi X. Og prisen på Cedil-aksjer kaller vi Y. Og hvis vi bestemmer oss til å ta 50-50 på de to, spre litt risikoen, så spør vi hva verdien vår ved når vi sprer dem på to fond. Jo, det jo hvis vi har 25 Statoil-aksjer ganger prisen, og 20 Cedil-aksjer ganger prisen. Og så skal vi finne verdien ved. Så hvis vi skal finne verdien ved, altså usikkerheten på det her, så må vi finne variansen til hvor stor usikkerhet det på verdien ved til aksjene vi bestemmer oss for å se på. Men hvis V-en det samme som A ganger X pluss B ganger Y, så dette her en lineær kombinasjon. Men en lineær kombinasjon av stokastiske variabler når vi skal regne variansen, jo gitt ved denne formen. Ja, men kan vi si at vi har ikke kovariansen. Vi har bare korrelasjonskoeffisienten. Jo, for kovariansen og korrelasjonskoeffisienten ro, det egentlig samme tingen. Det bare deler på noen greier. Så har du den ene, så har du egentlig den andre. Så det vi må gjøre for å finne ut hvor stor variasjon og spredning og usikkerhet det for verdien på aksjene våre, så må vi bruke den formelen der. Og igjen så var det noen som spurte på tirsdagen. Hva vitsen med dette her? Hva vitsen? Jeg vet ikke, vi har hatt første kvadratsetning. Så har ikke vi kunnet regne ut dette. Verdien til aksjeporteføljen vår når vi bestemmer oss for å dele, spre risikoen 50-50 mellom Cedil og Statoil. Vi har ikke regnet ut det hvis vi ikke har hatt dette. Det en av grunnene til
vitsen. Neste time, kapittel 7.